Jeg heter Kjetil Østli. Jeg forfatter og journalist. Jeg har gitt ut Politi og røver før, som jeg fikk Brageprisen for. Nå skal jeg komme ut med boka om Lars Monsen, Et fritt liv, som jeg har brukt 2 år av livet mitt på. Klokka 6:30 eller sånn om morgenen. Det ser dere kanskje i ansiktet mitt. Jeg ute med hunden. Der, ja. Og det også på grunn av Lars Monsen. Hvorfor har vi fått hund? Fordi Lars Monsen har hunder, og kona har sett Lars Monsen på TV og sagt, og det ser så koselig ut med hunden. Vel, det har vært en fantastisk og vanskelig bok å skrive om Lars Monsen. Han nesten alltid borte. Siste kapitlet, jeg ringte og ringte og ringte. Hvor du? Han svarte ikke. Hvor du? Han svarte ikke. Til slutt så ringte en smørbli og sa, hei du. Jeg har tenkt å gå Nordland på langs, jeg. Bli borte i 40-50 dager. Fint om du kunne funnet en annen løsning på det kapitlet. Glad i deg. Sånn han. Og det det som har gjort han så stor.